Det er lenge siden en valgkamp foran et stortingsvalg er blitt fulgt med så stor interesse av landets borgere som valgkampen i år. På selve valgdagen skulle det også vise seg at borgerne var interessert i å avgi sin stemme. Allerede i de første morgentimene kom det meldinger fra alle kanter av landet om at frammøtet var usedvanlig godt, og man begynte å ane at hjemmesitterne var blitt drevet ut av hulene. Enkelte steder var frammøteprosenten helt oppe i 90. De fleste stedene var været også bra, og det var ikke akkurat noen hindring for et godt frammøte. Listebærerne hadde det travelt hele tida, og mange av dem prøvde å kapre enda en stemme for sitt parti i sekundene før usikre velgere la sin stemme i urnene. Foran valget i år var det også gått en omfattende propaganda for at folk skulle forsikre seg om at de sto i manntallet, slik at de ikke ble møtt av en ubehagelig overraskelse inne i valglokalet. I mange lokaler var det tilløp til kø hele dagen lang, og i rushtiden var det store køer enkelte steder. Unge som gamle møtte fram. Og så begynner tellingen. Ordfører Stokke i Oslo åpner kassene med stemmesedler. Og så blir sedlene tømt utover de store tellebordene, der hundrevis av kjappe kvinnehender og kanskje litt mindre kjappe herrehender setter i gang. Tellingen er nervesliten og spennende, ikke minst for de millioner som sitter land og strand rundt og venter på at de første resultatene skal komme. Og så kommer resultatene til Norsk Telegrambyrå. Til en Vendelbo i NTB kommer årets første resultat som vanlig fra Øyemark i Østfold, og et par minutter etter løsner det et skred. Her er Lone i ferd med å ta et resultat. De kommer i hundrevis per telefon fra hele landet, og så snart de er notert går de til redaksjon og ajourføring. Tellemaskinen er neste ledd. Den slår den menneskelige hjerne i addisjon og sikkerhet. En annen mottagersentral i NTB og samtidig kontrollstasjon. Ved perforeringsmaskinen sitter fru Nordbom og skriver det hennes fingre kan greie, og det er ikke lite. Papirstrimmelen, som får huller i stedet for bokstaver, går over til fjernskriverne, som sprøyter ut resultater automatisk til mottakere over hele landet. En annen type fjernskriver, hellmaskinen. Norsk Rikskringkasting har eget studio i NTBs gård, og der får de resultatene nesten før siste stemme er avgitt. Programsjef Diesen i valgstudio, sammen med programsekretær Per Bøhn, meddeler lytterne de første spennende resultatene. Sendingene går døgnet gjennom. Her kommer programsekretær Rolf Kirkvåg med et nytt resultat, og utover nattetimene blir tallene store. Men tellingen går videre.